Kom og Ånsten fikk en forferdelig kjeft. Ja, han sto nå bare og pratet med onkelen sin og tiltanta. Det må jo være lov. Ja, det må være lov, men det var det tydeligvis ikke. Det passet ikke hun. Så han, ja. Nei, det var nok litt... Så mamma, hun var så sjokkert at hun... Ja, ikke sant? Det, men hadde aldri... det er visse typer mennesker som må ha kontroll på omgivelsene sine på den måten. Jo, og så er det visse typer mennesker som finner seg i det. Ja, men hvis de er smart, da, så sier de det i hvert fall ikke så folk hører det. Nei. Hvis de er litt grann smart. Men hun synes kanskje det er helt normalt, ikke sant? Jo, for hun er det det. For hun er det normalt oppførelse slik. Så det er noe som ikke er helt riktig med, altså. Det, ja, det er synd, jeg er rett for det.